Ladies and gentlemen, boys and girls, everybody, velkommen til Kulturuka 2013, som ble åpnet med fanfare fra det berømmelige tre. Tror det eller ei, det faktisk plass til en 8-10 personer midt inni krona der I 4-5 meters høgde. Oppført fra båten og fra altanen på Mamma Rosa. Og videre fulgt opp av kulturskoleelever under ledelse av Harry Hansen. Tradisjon tro så kulturuka I Levanger omfangsrik. Det laget en brosjyre hvor alle arrangementene står. Det laget en avis som har kommet I alle postkassene, tror jeg, I det siste. Hvor et innholdsrikt program står. Og vi åpner altså som offentlig I dag, selv om det har vært noe forarrangement som vi nærmest rekner inn I uka også. Vi gir ordet til vår alles ordfører, Robert Svarva. Takk for det. Kjære alle sammen, velkommen til Sjøparken og offisiell åpning til Kulturuka 2013. Når det sagt, som Oddbjørn var inne på, så Kulturuka allerede godt I gang. Med kunstutstillingsåpning på Stau om lørdagen I helga som var, og maleriutstilling av en Oddvar Lynum på biblioteket I går. Og det I seg selv et godt tegn at Kulturuka har så mange forskjellige arrangement at ei vekka ikke strøk til. Og bare for å illustrere det store mangfoldet til aktivitet, så det da altså 47 arrangement og 16 utstillinger som vi vet om I årets kulturvekka. I tillegg så skjer det også flere større og mindre arrangement. Som for eksempel nå I ettermiddag, så det en forestilling blant annet I Kårstua barnehage på Skogn. Den ikke annonsert noen plass, men det en del av kulturlivet og kulturvekka I Levanger det også. Og det som mest imponerende at den lokale forankringen I årets kulturuke. Da alle arrangementene lokalt forankret med unntak av to som tilreisende. Og det sier noe om allsidigheten I kulturkommunen Levanger. Og når godværet også I tillegg melder sin ankomst igjen, legg alt til rette for opplevelsesrike dager I Levanger for all og enhver. Jeg vil benytte anledningen til å takke alle som på hver sett vis bidrar til at Kulturuka 2013 kommer I stand. Både dem som har sitt virke innan kultur, og ikke minst alle frivillige lag og foreninger. Med et ønske om en flott vekka I kulturens tegn, erklærer jeg Kulturuka 2013 offisielt for åpna. Tusen takk til ordfører Svarva. Vi skal ha Levanger barne- og ungdomskorps frem. Den kom så flott marsjerende hit ned I god tid før vi startet. De plukket ut en del fanfarespillere sammen med flere, blant annet fra Åsen, som fordelte seg. Og nå skal de spille for oss en marsj som heter Ida. Thank you.
her barne- og ungdomskorps. Og da sola bakom skya en tur, så da bare å ta av seg solbrillene. Johan Gustav, kan du komme fram litt hit? Det står klar noen unge fiolinister. Det bra at været var som det var. Og dere har sikkert planlagt et lite repertoire. Du kan få si hva som blir å få høre. Ja, vi skal spille tre små melodier, og da er vi litt internasjonal da. Så det første det en veldig lokal, en kudokk fra Innherred. Så går vi til Finland og spiller en finsk liten polka. Og så er det en låt fra Jämtland til slutt, som heter Nymisnoa. Thank you.
da vi klar for dans. Vi skal ha et fransk nummer. Det artist Jo Dassin, som jeg står på norsk. Jean Dassin, tror jeg det blir det. Og koreografen her Margarita Vikander, som går i blått bort på det. Danserne Maria Kippe, Ingrid Aspås, Elisabeth Pedersen og Julie Reinan. Og det de skal danse, det ganske billedlig visst nok. Esi 2, Nexiste Pa. Det betyr noe sånt som Hva hvis du ikke fantes? En kjærlighetstanke, antagelig. Vær så god. En ung student som går på hint her. Da smiler han. Ja, det var Kjartan Edvardsen som representerer den her store studentgruppa som vi har på hint. Men da skal jeg spille en hverdagshistorie av en gammel bluesgutt. Han er avdød, kan vi hette Little Walter. Den heter Tell Me Mama. Den handler om mannen som kommer hjem og åpner hoveddøra, mens bakdøra smeller igjen, så får en annen mann ut. En historie som sikkert kunne ha hendt hvem som helst. Tell me mama etter. Now tell me mama, who was here a while ago?
Won't you tell me, mama, who was here a while ago? When I came in, who went out my back door? Now don't tell me he was just passing through with his hat in his hand and his overcoat too. Won't you tell me, mama, why can't you be true? If you won't change your ways, I have to walk right out on you. A while ago, won't you tell me, mama, who was here a while ago? When I came in, who went out my back door? Der står et tre ved sjøparken I Levanger. Vær snill, ikke gjør noe dere vil anger. La treet stå som det har gjort I 100 år. Det blir bare finere og finere som tida går. Det står I avisa at det skal hugges ned. Hvordan kan det gå an å tenke noe sånn om et fagert tre? Christian Rekstad Sætersmyra. Som dere vet så hadde kulturskolen
musikalen Cats I mars. Og her skal vi få en dans derifra. Jellicle Ball fra musikalen Cats. Andrew Lloyd Webber har laget koreografien Margarita Vikander igjen. Og det de samme dansere. Men skal vi se, den som kommer I tillegg, det Ingrid Elisabeth Julie Miriam Pedersen og Maria Kippe. Vær så god. Jellicle Ball. Vi skal over til Levanger Barne- og Ungdomskorps, som har siste innslag på den her åpningskonserten I en park som jo bare helt fantastisk. Her kan man stå på bøtta og spille gitar, her kan man rulle seg I ren grus, her kan man danse på et ferdig dansegulv, her kan man rett og slett gå til sjøs og ombord. Eller sett på soloppvarma steiner under en berlinerpoppel og kose seg. Solbjørg Eggen har vært ansatt I en liten stilling på kulturskolen. Du her? Nei, kulturskolen mener jeg ikke. Jeg mente kulturenheten.
altså på rådhuset. Hun tegner og maler og setter opp program, og hun ber stoler og benker til den store gullmedalje. Og vi lar Levanger Barne- og Ungdomskorps avslutte med Dixieland Strutt.